Vi Sandwich Brothers og Sorbet Sisters. Vi lager is, men vi gjør mye mer enn det. Jeg Rashid, og jeg kom fra Syria. Jeg søkte hos Sandwich Brothers da jeg ganske var ny i Oslo. De som jobber i Sandwich Brothers og Sorbet Sisters er ungdom, eller unge voksne, mellom 18 og 25 år, som kommer fra en del forskjellige steder i verden. Dette prosjektet startet sommeren 2016, hvor vi improviserte en liten iskremfabrikk. Kjøpte en sykkel fra England, som hadde plass til en fryseboks og masse sandwiches. Sendte en gjeng kids ut på gata på Grünerløkka. De solgte ut all isen på noen timer. Da tenkte vi at dette var en god idé. I begynnelsen vi startet med produksjon og selge ute. Og det var ganske lavt nivå med norsk språket, men folk var også veldig hyggelige å prate med oss. Så vi prøvde å fortelle om oss, hvem er vi, hva vi lager, og de var skikkelig glad og sette stor pris på det. Jeg Sitra. Jeg har kommet fra Etiopia fra 5 år siden. Jeg veldig glad å jobbe med Sandwich Brothers og Sorbet Sisters. Det har hjulpet meg mye til å bli kjent med mange mennesker. Når våre ungdommer er rundt på arbeidsplasser eller festivaler eller bryllup og serverer is, i tillegg til at folk blir glad og får en digg is, skaper en møteplass mellom disse menneskene som kanskje ikke hadde funnet sted vanligvis. Jeg blir stolt og stolt når jeg sier ja, jeg jobber med Sandwich Brothers, fordi vi jobber med veldig viktige ting.